Ja. Hva er godhet for deg? Godhet er egentlig alle de små tingene du gjør. Altså, du trenger ikke å gjøre noe sånn kjempestort, men du kan bare gå forbi noen og altså, smile når du går forbi, og bare være snill med sånne små ting som kan gjøre dagen bedre for folk. Godhet for meg er å vise mennesker rundt meg at at man kan være kjærlig med dem, og uten at det er noe sånn voldsom god grunn. Bare være god med folk, fordi man har lyst, og fordi at Jesus vil at de skal ha god med andre. Godhet for meg er å være snill med andre. Jeg vet ikke, gi til andre uten å forvente at du skal få noe igjen alltid. Godhet!